alle sammen! God damn! Hallo sammen, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Nei, det er jo ikke det jeg pleier å si. Vet du hva nå? Jeg har vært borte for lenge til meg. Hei alle sammen, og velkommen tilbake til en helt ny video. Jeg har en greie at jeg alltid sier unnskyld for ting. Så nå er det beklager for at det er bråk i bakgrunnen her. Men jeg bor i byen, og hovedveien er rett utenfor der. Gata mi er rett utenfor her. Jeg har alle vinduene åpne, fordi det er skitvarmt. Så... Men i dag så hadde jeg tenkt å svare på spørsmål. Dette er ikke bare vanlige spørsmål, men jeg har lenge tenkt på å liksom svare på sånn ordentlige spørsmål. Sånn juicy ass shit jeg aldri har turt å svare på før, fordi jeg har vært yngre. Så det er egentlig det jeg har tenkt å gjøre nå. Jeg har spurt dere, eller jeg spurte dere da, for to dager siden, tror jeg, om dere kunne sende inn spørsmål til meg. Så i dag skal vi svare på dem. Juicy ass shit. Ok, let's get started. Jeg spurte om dere kunne sende inn på DM, men det var 300 som ikke hadde fått med seg det, og skrev det på bildet. Og jeg tror jeg tar noen fra bildet da, fordi... Ok, så vi starter rett på kjøret, og hvor mange år jeg var når jeg mistet jomfrudommen min. Jeg har egentlig ikke lyst til å svare på det, fordi det er sånn veldig personlig, men jeg tenker at vi er liksom her, ikke sant? Eller vi er her. Og nå tenker jeg, nå skal vi gå i dybden og bli der. Fordi hvis dere vet alle disse tingene om meg, så har jeg troa på at vi kommer til å bli enda mer nærmere. Egentlig ikke, men kjør. Ja, hvor gammel var jeg? Jeg bare sier først nå at jeg oppfordrer ingen til å ha sex eller samleie før den seksuelle lavalderen, som er 16 år. Fader, jeg vil ikke si det, det er alt for tidlig. Jeg hadde sex første gang i 9. klasse. Altså, mamma og pappa kommer til å se på det her, og jeg er bare 19 år. Det er liksom, det blir jævlig gærlig, men... Jeg var 15 år gammel. Ja, fader, altså. Jeg har ikke litt lyst til å snakke om det her engang, for jeg føler at mamma og pappa kommer til å sitte her bare sånn... Alt dette har du ikke lyst til meg. Jeg er så skuffet. Kusser. Da vet dere det, jeg var litt tidlig ute, og jeg anbefaler ingen til å gjøre det. Fordi hadde jeg valgt selv i dag, så hadde jeg ventet. Men på en måte så tenker jeg sånn, skit samme, det er samme sak. Nei, ok, vi... Jeg blir klein av deg, jeg vet ikke hvorfor, vi tar neste. Savner du å ha kjæreste, eller liker du deg best som single? Det var et veldig, veldig spennende spørsmål. Etter mitt siste forhold, som da ble avsluttet for snart 2 år siden, 1,5 år siden, jeg husker ikke. Så var jeg veldig sånn, jeg skal være single, og jeg skal greie meg selv, fordi da var jeg veldig sånn, hadde vært i et forhold i nesten 2 år, og det var liksom, eller rundt 2 år, og det var sånn, ble veldig mye på meg. Og når det tok slutt, så tenkte jeg sånn at, nei, for fader, jeg gidder ikke en gutt til, jeg orker ikke, jeg gjør som jeg vil. Gjør jeg som jeg vil, jeg er en fri ful. Akkurat nå ligger jeg mellom det der med at det hadde vært jævla fint å ha hatt en kjæreste, egentlig. Fordi jeg har vært sånn, jeg har hatt singleperioden min nå, samtidig ikke, for det har jo på en måte vært gutter. Det har jo vært på en måte ting som har startet, men ikke blitt noen sånn type ting. Jeg merker at jeg har blitt såret så mange år nå, at jeg trenger en som faktisk er snill. Og som faktisk gidder å bry seg om meg. Fordi det er en del gutter der ute som er drit, og det må jeg bare si. Det var det. Første gangen jeg drakk alkohol. Vet du hva, det husker jeg faktisk ikke helt, men det var hvertfall ikke når jeg var 18, så det må jeg bare beklage. Alle dere som tenker at, uff, Amalie, hun var en ordentlig jente, og hun ventet at hun ble 18 år med å drikke alkohol. Nei, sorry. Jeg gjorde ikke det. Og legger jeg merke til at han der, som står bort på det andre bygget der, driver og skraper eller noe, hører alt jeg sier. Så passet det seg rimelig bra han som her video da. I hvert fall, jeg husker ikke, men jeg tror når jeg begynte å dra på fest, så begynte jeg å smake på det, og på en måte begynte å ha sånne hjemmefester var rundt 9. og 10. klasse. Der jeg kommer fra, startet litt tidligere, skjønner du? Det var ikke liksom sånn, nei, vet du hva, vi begynte, det var ikke sånn i det hele tatt. Så, unnskyld mamma og pappa, men jeg tror dere allerede vet det her, for det har jeg jo sagt. Men det var et par ganger de ble litt sinna, for å si det mildt. Har du sugt noen? Altså da, gi oralsex til en gutt. Vet du hva, så voksne jeg som sier det. Ja, det har jeg gjort. Det kan jeg bare begynne med å si at det er ikke det første jeg gjør, for å si det sånn. Hvis det er en gutt jeg involverer meg med, så tar det veldig lang tid før jeg gjør noe sånt. Fordi jeg er som regel usikker på om det er bra, om jeg er flink nok, om hvordan man på en måte begynner å starte å liksom bygge opp til at ja, nå går jeg ned en tur. Det er sånn, det skal... Det er sjeldent at jeg gjør det. Det må være til en person jeg på en måte åpner meg opp som jeg føler meg trygg på. Jeg vet ikke hvorfor jeg har det sånn, men det er sånn. Men yes, I've done it. Har du fingret deg selv før? Ja, jeg som jeg tror de fleste jenter har vel kanskje prøvd å beføle seg selv der nede. Fader også, det her blir... Jeg håper ikke at noen sitter her og... Jeg elsker seg for meg, hva gjør du? Nei, men ja, jeg har jo selvfølgelig gjort det. Jeg er 19, så må jo ha prøvd det en gang. Selvfølgelig har jeg prøvd det. Det kommer helt an på
forskjellige jenter om de liker det eller ikke og gjør det med seg selv. Jeg personlig har ikke noe imot det, men det er ikke noe jeg gjør ofte, liksom. Hvis jeg føler for det, så kan jeg gjøre det. Har du vært gravid før? Det har jeg faktisk ikke. Jeg har jo vært redd for at jeg har vært det, men jeg har ikke vært det. Så jeg har tatt en test en gang, men den var jo negativ. Og jeg har mens nå, så jeg er i hvert fall ikke gravid. Så fortell om de første sexopplevelsene. Når jeg gikk i 7. klasse, så hadde jeg en kjæreste som jeg da var sammen med i, jeg vet ikke, 6 måneder eller noe. Det var ikke noe seriøst, men det var på en måte den første gutten jeg begynte å utvikle meg selv til å ha et seriøst forhold, hvis du skjønner hva jeg mener. Vi dro til hverandre og kysset og sånn. Hadde jeg litt mer seriøst enn det var på barneskolen, hvis du skjønner. Og så slo vi opp etter hvert, men jeg startet på ungdomsskolen og så videre, så begynte vi på en måte å snakke igjen etter hvert. Og personen jeg stolte på, jeg hadde jo snakket eller vært med han før og hadde det veldig hyggelig da. Så i 9. klasse så begynte vi å holde på, om man kaller det. Og da følte jeg meg veldig trygg på han. Det skjedde egentlig bare når jeg på en måte var klar over at det skjedde. Men ja, det skjedde for jeg ser på Biff og Blowjob-dagen til noen som lurte. Nei, opplevelsen var egentlig bare det. Jeg husker jo egentlig ikke så veldig mye. Det var jo veldig rart å snakke om det nå. Jeg føler meg så liten. Og det var jeg også. Jeg skulle jo ikke gjort det, men startet vel sikkert at vi så på film, og så begynte vi å kysse, og så bare... Det var, ja, jeg vet ikke, opplevelsen var egentlig sånn, det var veldig rart, men alle var sånn, åh, jeg har hatt sex for første gang, ikke sant? Åh, bare fortell alle jentene mine. Så det var ganske stort da, øyeblikk. Jeg tror det var det som trakk mest oppmerksomhet, ikke at jeg selv hadde gjort det på en måte. Er du fortsatt venn med eksen din? Ja, jeg er fortsatt venn med eksen. Eller nei, eller hvordan skal man si det? Jeg har ikke noen dårlig stemning med han, men jeg snakker ikke med han på en måte. Første gang du hadde mensen, eller fortell om første gang jeg fikk mensen. Det var i 7. klasse, det var vinter, og jeg hadde på meg ullstilongs, det husker jeg. Og så hadde jeg veldig vondt i magen, så jeg måtte på do for å tisse. Når jeg går på do, setter jeg meg ned, og så ser jeg at trusa mi er full av blod, og også papiret når jeg tørker meg. Da ringte jeg egentlig bare mamma og spurte om jeg kunne komme med bind og tamponger eller et eller annet. Bind, tror jeg det var. Det var ikke noe spesielt, egentlig. Jeg ringte mamma om hun kunne komme på barneskolen og gi meg bind, og så var hun litt sånn, har du fått mensen? Jeg bare sånn, mamma, kjeft, kan du bare komme? Var det vondt å ha sex første gang? Ja, litt, fordi jeg tenkte at går det an å forberede seg på det her? Kan man liksom kjøpe en dildo eller noe, så bare gjør det klart så jeg slipper å få den der vonde følelsen. Men nei da, det gjør vondt uansett. Kroppen din er ikke vant til det. Det er litt sånn vondt, det svir litt, synes jeg. Men det gikk jo over etter hvert, men det var ikke behagelig første gangen jeg hadde sex. Det kan jeg bare si, det var ikke behagelig i det hele tatt. Det var veldig rart og litt sånn, hva skjer nå? Og begynte å blø litt etterpå, men det var ikke mye. Hvordan fortalte du til foreldrene dine at du hadde hatt sex? Det har jeg faktisk ikke fortalt. Det var det at når jeg fikk mitt første ordentlige forhold, skjønte hun nok at, oi, nå har det skjedd noe her, fordi jeg fikk blærekatar. Og så sier mamma at, du har blærekatar, ja. Ja, det er jo fordi du har sex. Og jeg bare sånn, ikke gå der, ikke gå der, jeg vil ikke prate. Så bare sånn, du vet at det er viktig å tisse etter sex, og dusje og sånn, for å vaske deg, hvis ikke så får du blærekatar. Og jeg bare sånn, greit, mamma! Kan vi bare dra på apotek og kjøpe disse herene en oppdrukta mens jeg kommer kvitt av smerten? Eller skal du så prate om sex ennå? Nei, ja, det var det hun fant ut av det selv. Når ble du full for første gang? Jeg vet ikke. Jeg var vel 40s full de første gangene jeg var på fest, og så ble det til og med etter det, holdt jeg på å si. Første gang du var skikkelig full? Det tror jeg faktisk må ha vært i russetida. Jeg tror ikke jeg har vært skikkelig full før russetiden. Og det synes jeg er litt rart, for jeg har vært full før og sittet og spydt, men jeg har ikke vært så full som jeg har vært i russetiden. Føler du på kroppspress? Ja, på en måte. Ja, jeg føler på kroppspress. Og det er ikke noe med sosiale medier å gjøre i det hele tatt. Jeg synes det er bare jævlig teit å dra opp. Unnskyld. Jeg føler på kroppspress med meg selv når jeg er på stranda og ser på andre mennesker. Og det vet jeg bare er mitt eget huvud, så jeg prøver å endre det så godt som mulig, og tenk på noe. Og det synes jeg også, at jeg synes ikke kroppspress kommer fra sosiale medier. Det er noe du lager selv opp i hudet ditt. Du bestemmer selv om du skal bli påvirket av et bilde eller ikke. Du kan slutte å følge den personen hvis du får så dårlig selvtillit av følgende. Det mener jeg. Unnskyld, men få å begynne. Ta ansvar for sine egne ting, og ikke skylde på alle andre YouTuber og bloggere. Jeg synes det er tåpelig, og jeg snakker om den debatten. Jeg synes det er tåpelig. Du har to planeter. Kroppspress og usikkerhet. Hvilken føler du du hadde besøkt mest? Usikkerhet, tror jeg. Fordi jeg er veldig mye usikker. Ikke på meg selv, sånn hvordan jeg ser ut som, men kanskje mer sånn usikker på situasjoner, på folk. Det skal veldig mye til for at jeg stoler på noen. Fordi de må bevise til meg at jeg kan stole på dem. Og hvis de da fucker opp det etterpå, fy faen. Da kan du tenke deg at usikkerheten min er her. Noen gjør meg trygg på den,
Så usikkerheten går ned sånn. Gleder meg over. Og jeg kan ikke stole på den allikevel. Og den bare gjør et eller annet som bare går stikk motsatt av hvordan jeg skulle ønske det var. Og da vet du. Hvis det var gutt for en dag, var det første video. Jeg tror at jeg ville runket, unnskyld, men jeg tror jeg ville befølt meg selv. Fordi jeg har jækla lyst til å vite hvordan en gutt føler det. På en måte hvis, eller å ha, at hvis en gutt har sex med en annen jente, hvis du skjønner. Jeg har skikkelig lyst til å bare vite hvordan det føles for en gutt. Og gjør sånn. Hjelp, unnskyld, men ja, jeg har veldig lyst til det. Føler du? Føler du deg ensom? Noen ganger så føler jeg meg veldig ensom, spesielt nå. Det går bra, jeg har venner rundt meg hele tiden, og folk å prate med, så... Slapp av, jeg er ikke... Jeg, det går bra med meg, jeg er ikke liksom bort og sitter hjemme og gråter og sånt. Nei, slapp av, jeg har det veldig bra, men jeg bare... Noen tider i livet så er det bare litt vanskeligere enn andre, og jeg tror det er sånn de fleste mennesker har det egentlig, at de bare noen dager og noen perioder så er bare alt dritt, og andre dager så er alt perfekt, og så. Hvordan gikk det på eksamen? Vet du hva? Jeg strøk på eksamen muntlig, så det gikk jæskla bra. Og så en av grunnen til at jeg holdt meg litt unna YouTube og sånt, fordi jeg ble så flab, og jeg fikk så... Det bare gjorde jækla vondt inni meg egentlig å stryke på den eksamen. Det var skikkelig knekken, og jeg driver og presset meg frem i 3 år, og så strøk jeg på muntlig, og det var sånn... Hvordan er det mulig, egentlig? Så det vil jeg helst ikke snakke noe mer om, men bare så dere er klar over det. Det går an å stryke på eksamen, og det er folk som gjør det. Så ikke følte jeg den hvis du stryker. Så jeg tror det er de her spørsmålene jeg tok og svarte på i denne videoen. Den ble veldig lang, men jeg håper dere likte det. Jeg prøvde på en måte å svare på sånne ting, men jeg merker at det var litt ukomfortabelt. Det er ikke akkurat noe jeg gjør å svare på slike ting. I hvert fall nå har jeg gjort det, og føler meg bra. Og jeg skal bare si det at jeg vet ikke når du kommer videre fremover nå, fordi som sagt så har jeg egentlig bestemt meg for å ha en liten pause, som jeg egentlig har hatt da. Men jeg tenker at nå fremover, jeg vet at jeg skal i hvert fall begynne etter august, enten i august eller september for ordentlig. Jeg tenker at jeg bare tar det litt sånn som det kommer på en måte, for jeg kan ikke tvinge frem med motivasjon. Jeg føler at når folk begynner på skolen igjen, så kan jeg begynne med YouTube igjen, hvis du skjønner, fordi... Nå er det bare så mye som skjer hele tiden at jeg får på en måte ikke tid til det engang. Og hvis jeg har tid, så er jeg bare sliten. Jeg gidder ikke å gå inn på det mer, for nå har jeg forklart det så mange ganger. Nei, så tusen hjertelig takk for at du så på denne videoen. Og hvis du likte den, så gi den en thumbs up. Og så en annen ting. Hvis dere vil ha en svare på rykter om meg, som jeg vet at Linn Alborg, Hanna Martina har gjort, så lik denne videoen, så skal jeg få mekka det.